Klassen. Han har absolutt levert varene i de to første kampene. Dette er Bodø-Glimt-laget. Og vi er i gang med hjemmelaget da mot venstre i denne første omgangen. Her er Sondre Fedt, fyller de på, ruller mot høyre. Sørli får slått inn ganske bra, der er avslutningen! Den måtte jo bare komme! Han er rå i boksen, Erik Botheim! Bjørkan trer videre, Saltes, og nesten at han pirker den inn ved lengste. Forbi en mann, her er Mollins, han setter opp for et skudd, det er bra! Oi, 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 strålende satt opp på en nydelig treffer fra Carlo Holse. Han er smart. Sørli, inn i 16-meteren. Saltnes legger til rette for skudd! Han strekker rista der. Morten Ågnes har blitt hard ballen og kan fortsette å angripe. Og legges igjen! Praktfull fotball ut av læreboka! Det ser så lekende lett ut! Som igjen tar oppstillingen rett og rundt. Det er en annen variant nå. På bakken! Veldig nær treen, er ikke over. Solbakken løfter inn, de står nærmest i kø. Og er et Rosenborg-hode som tvinges til å hedde den ut til nok en corner. Et ordentlig trykk. Bra lest av Patrick Berg. Botheim har alternativer. Sondre Fedt til Sondre Sørli. I nærmeste der ligger André Hansen. Og samlet press fra RBK, da åpner det seg rom her for Ulrik Saltnes. 20 meter, kommer skuddet! Treffer ikke mellom stengene. Lever håpet her, så til de grader om poeng, og da er det et merkelig sceneskift i kampen nå. To siste minutter, her er Vincent Paul, som setter den i mål! For en vending på Aspmyra! Og der er det faktisk over på Aspmyra. Det ender 2-2 i tungvektsoppgjøret mellom Bodø-Glimt og Rosenborg.